Kan du synge en sang på oss? Ja, det kan jeg. Ja, det må være lov til litt sånne initiativer som ikke alle tar med litt fri. Nei, ikke vi skal ha en sånn her lek eller noe sånt, så det er greit. Det vet du ikke. Nå må du bare... Storlek. Hva? Storlek. Ja. Nei, jeg har skrevet en liten fasiar. Omsetning, bunnlinja, faktureringsgrad, soliditet, kontraktsverdier, kapital, varmebeholdning og produksjonskapasitet. Dette er noen av tallene de som driver næring forholder seg til. For folk som aldri har jobbet i det private, er det lett å hevde at det kun handler om hvor mye eieren tar i utbytte. Men det er veien til de gode tallene som er spennende og utfordrende. Og å forstå hvordan samfunnet rundt bedriften påvirker kursen. Noen nøyer seg ikke med det, men jobber også hardt for å påvirke samfunnet rundt også. Og vil mer, og ta større ansvar, og å stå i det, er fyndige ord som også kan målbæres. Får man en styreskår på over 50, så tilsier det at man sitter i tunge og ansvarsfulle styreverv. Er man da administrerende direktør i to selskaper, styreleder i 14 og styremedlem i 29, viser stor interesse for å utvikle bedrifter og solide kunnskaper om verdiskaping. Næringsprisvinneren i 2020 er god på å identifisere muligheter og er en sterk pådriver for å skape noe av dette. Han var en av drivkreftene bak etableringen av fabrikken Næringstage, Lofoten og Vesterålen Petro og Vesterålen Næringslivssamarbeid. Han har vært aktiv i Nordnorske Entreprenørers Serviceorganisasjon i 20 år. Målene strekker seg med andre ord langt utover egeninteresser, og det ligger stor motivasjon i å utvikle samfunnet videre, som dere nettopp har hørt. Så, kjære Oddbjørn, nå skal du bare røyse deg. Dette skulle vi utsette neste år for... Nei, det er ikke ferdig. Oddbjørn Toften venter ikke på å få ordet. Men tar det selv og behold det gjerne. Med sterke overbevisninger om hvordan bedriften Sortland og Vesterålen skal utvikles videre, deles det også ut et og annet sleivspark. Han er kjent for å mene noe om mye, og tar gjerne en diskusjon i hardere runder. På den måten så deler han kunnskaper, involverer andre, og vekk interesse hos flere. Det kan ikke utelukkes at det har gitt motsatt effekt hos noen, men alle hans verv tyder på at hans refleksjoner er verdifull for mange. Når diskusjonen er over, er også uenighetene lagt til sides. Du er profesjonell. Oddbjørn, du ses oftere i ruta skjorte enn i dressjakke. Og du har også påtatt deg ansvarsoppgaver utover næringslivet. Du har vært aktiv i Heimevernet siden 1986. Du har engasjert deg i ungene dine sin oppvekst gjennom å være klassekontakt for alle, gjennom nesten hele skoleforløpet. Du har vært fotballtrener. Du har vært ansvarlig for natteravnene. Og du har hatt verv i både juniorkorps og alpinklubb. Etableringen av Sortland judoklubb og Nordland judokrets leder også til styreverv i Norges judoforbund. I kommunestyret på Sortland har du representert Høyre i en periode. En bedrift forholder seg til mange tall, men det er ingenting uten mennesker. Gratulerer med fjorårets næringspris, Oddbjørn Toften. Vi trenger at noen går foran og brøyte opp nye veier, og ikke bøye av, men bli stående når det stormer. Vi takker for stor, foreløpig innsats.
og nå skulle det vært stor applaus. Og så er vi jo ikke i samme kohort. Men du skal ta den, og den gratulerer så mye, Oddbjørn. Og da har vi det som er blitt, ja, hva vi kaller det, Jonny? Det er en valspor. Ja, det er en valspor, men det er jo blitt den prisen som deles ut av de som får Vesterålen næringslivspris. Og det er ikke så mange som har fått den ennå. Men nå har du den. Og her er altså prisen som vanlig deles ut under Vesterålskonferansen. Så vi ligger litt over årsskiftet. Men du skulle ha fått denne i fjor. Vær så god. Tusen hjertelig. Oddbjørn. Da er det trøkt det du har sagt, så kan du få det også. Kan du lese det høyt opp? Tusen hjertelig takk. Det var overraskende. Vi var jo enige om at dette skulle ikke utdeles noe i 2020. Vi skulle vente til 2021. Så dere har lurt meg. Ja. Ja. Det er ikke ofte jeg blir lurt. Men jeg må bare innrømme at her har dere lurt meg. Hva har du tenkt nå? Nei, jeg er jo ydmyk. Det er jo en flott erkjennelse å få det. Så jeg synes jo det er veldig takknemlig for det. Og spesielt når jeg tenker på hva som fikk den i fjor, som jeg ser veldig opp til, som har gjort veldig mye for Vesterålen, og da Svein Spjelkavik. Så tusen takk skal dere ha. Veldig bra. Velfortjent, Oddbjørn.